prosjektet her, det jo da Radiumhospitalet. Det et fantastisk prosjekt, som gjør at det med kreftbehandling blir enda mer skånsomt og enda mer presist. Det jeg har sluttet med er å forsøke å bruke EasyCalcus, et program som NOICE har utviklet, til å gjøre klimagassberegninger og høste data fra BIM-modeller som vi ikke har gjort før. Vi står her foran Max-bygget, som har et ekstraordinært kontorbygg i Trondheim. Vi har gjenbrukt hele betongkonstruksjonen, som gjør at bygget har en klimagassutslippsbesparelse på ca. 60%. Vi er i Grønnegården, i den sydlige del av Aalborg. Det er en meget stor boligrenovering, som vi har lavet bæredygtigt på mange planer. Socialt bæredygtigt, teknisk bæredygtigt i forhold til energi. Nu står vi i Center for idrott og kultur. Det här är ju faktiskt ett av de största trähusbyggena i Sverige någonsin. Och sen är det väldigt häftigt att se allas reaktioner när man kommer in i byggnaden direkt och bara känner den här, får den här träkänslan. Det som jag håller på med det är en damm från runt 70-talet. För att tillfredsställa de nya föreskrifterna så driver man och plastrar och utvidgar den egentligen. Isbrännaren har lagt igen som små rullstenar så det är att samla en haug där borta. Så planen är att dandera ut sån enkelte plasser på terrenget, så prøver å ta vare på landskapet etter beste evne. Da. Det er ombyggingen av to jernbanestasjoner. Strekker seg fra Drammen stasjon til Gullskogen stasjon, og vi skal bygge en bergtunnel helt ut i Kåvikdalen. På rundt 6-7 kilometer, er ikke det? Jo. Ja. Bragernes project was about three main things. Healthy environment, green in the city, and it was about social interactions. An active ground floor can help you to say hello to your neighbor. Vi har jo vært et veldig stort team. Det var mange unge. Og samtidig så hadde vi jo folk som hadde 45 års erfaring. Det blir et eksempel på hvor langt man kan nå i et godt samarbeide mellom boligselskap og kommune og beboerne i området. Det er motiverende. Du går på jobb og gjør faktisk veldig mye nytte. I have to say, I think my biggest dream is that actually the visions and the projects that I work in become reality and they can shape the day of tomorrow and also shape the life of my daughter, for instance. So that's kind of the key and why I work. Det er ikke bare et jobbprosjekt, det er nesten en livsstil. Man blir alltid mest nøyd når man ser at det funker og det används. Jeg gleder meg riktig mye til å arbeide i fremtiden med flere bebyggelser hvor fellesskapet er i fokus. Jeg gleder meg til å starte opp med et nytt spennende pumpekraftverk på Færøyene, som skal bidra til at Færøyene blir 100% fornybare. Om et par måneder så gleder jeg meg veldig til at det kommer en liten baby. Det blir koselig.